Sogneprest her i Sankt Magnus menighet i Lillestrøm i snart 4 år. Hvordan er det å være sogneprest på menigheten her? Ja, det er helt annerledes enn før i tiden på de stedene som jeg var prest. Antallet medlemmer er stort, over 8000 medlemmer fra nesten 100 forskjellige nasjonaliteter. Og menigheten er internasjonalt, og det virker som pinsedagene hver eneste dag her på stedet. Og siden det er så stort mangfold i menigheten, hvordan fungerer det sånn i forhold til samholdet? Ja, det går bra, selv i messen. Vi har av og til forskjellige innslag fra forskjellige nasjonaliteter. Men vanligvis de søndagsmessene er på 5 forskjellige språk. Vi har 2 messer på norsk, på polsk, på engelsk, en gang i måned på vietnamesisk, på tamilsk og filippinsk. Og hva er det beste med å være sogneprest for Sankt Magnus menighet? Man får mye oppmerksomhet, mye støtte, både på det praktiske og på det åndelige planet. Og hvis noen lurer på å komme hit og besøke Sankt Magnus menighet her i Lillestrøm, hva vil du sagt til dem? Bare kom inn. Dere står åpen. Den nye kirke Sankt Magnus ble tegnet av arkitekt Kjell Lund i 1987, og den har sånn spesiell form som man finner i Midtøsten, eller fra den tiden. Man finner også en del kirke i samme stil i Spania. Og det er tegnet og bygd som man bygde i Midtøsten i middelalderen. Og det er så fine kirker med kupler. Og denne kirken er, hvis man tenker seg, samme arkitekt som har tegnet 3 forskjellige kirkene i denne katolske kirke her i Norge. Den første var St. Halvard kirke, som kloster og kirke. Den andre var her, St. Magnus. Og den tredje var kloster i Tromsø til karmelitnonnene. Hvis man tenker seg at man kommer fra side til kirken, man kan se både sideskipene og hovedskipet. Og uansett hvor man er i kirken, man ser hovedalteret. Man har dagsalteret, man har hovedalteret, man har døpefont. Og uansett hvor man beveger seg i kirken, man ser alle de 3 elementene i kirken. Og også 2 skriftestoler. En ved inngangen og en på motsatt side i sideskipet.